säga, det är ju som jag säger att sönn min Tomba, han börjar ju att gro till, som man säger. Han följde akkurat nu 8-7 år. Och det har varit, sanne mina ord, en spännande resa alla dessa år. Ja, kan inte du ta vejven med stjärna? Kan ikke du ta og veive med nøddeknekkeren og så vise hvor glad du er? Jeg fant ut at Tomba, han trengte noe som frisket opp igjen en hverdag. Så jeg smelt til med en farverig bil. Nei, så var det da vi lå og frusa i en 40-50 kilometer i timen nedover på autostradaen. Så kom det for meg en merkelig lukt. Tompa er jo seg selv lik, og det er jo ikke sjeldent altså, at det kan komme et og annet litt brått for han. Så det er liksom hans måte å reagere på. Dette her med at han har litt problemer der med tarmsystemet og sånn, men han er ellers generelt på godt humør og en glad gutt, altså. Nei, så tenkte jeg, når vi først var havnet så langt av gårde, så fant jeg jo det at Tomba, nå er du 28 år, og hva er vel mer naturlig enn å prøve å gjøre seg kjent med strandlivets gleder? På stranden så var det en rekke apparaturer. Og for å si det sånn, så var det ikke måte for bevegelser og rytmer og det ene med det andre som Tomba fikk i sving når han satt og sto på disse apparatene. Han fikk utfolde seg på mange måter der. Men det er klart det at det ble mye for Tomba disse dagene, altså. For ikke sant? Dette som skulle være en tur på Kiwi, dette havna vi helt i Alfas. Og for å avreagere litt, så tok han en aldri så liten strekk under en palme. Hvem som helst trenger jo å strekke seg ut litt. Og jeg tror at Tomba på mange måter lå der og reflekterte over disse 28 årene som han har vært det. En sann glede for sin far, og kanskje for enkelte andre. Det kan jo være. Neida, det som jeg sier at vi hadde jo som sagt fått roda oss ned til Alfas. Det varte ikke så alt for lenge før vi rett og slett kom opp i Stry. Vi er i knibe, Tomba. Jeg tror vi er i knibe. Ja, vi hadde jo egentlig rett og slett sinket trafikken aldri så lite grann, ettersom hva jeg forstod. Så det var jo rett i gjeilen i et par tre dager, var det vel? Ja, vi var der i alle fall såpass lenge i gjeilen. At vi rakk å smake på det meste. Og du vet, det var jo fantastisk for sønnen min Tomba. I det han kunne voltre seg i tapasretter, og han fikk jo en del sånt, og det var en del sånne pølser av umseslag, og han koste seg altså så. Så vi hadde det som plomma i egget, altså. Ja, de pølsene gikk ned på høykant hos Tomba, men altså, for å si det rett ut, de pølsene kunne de ha for meg. Jeg er liksom mer glad i kylling og kylling, ja, og andre fjærkre.
Han ser sånne ugler som jeg spiser. ja, det ikke, ja. For det ikke noe som så delicious, altså. Som en saftig ugle. Don't wanna be